Come on, come on, come on. Let's stop her. No. Der. Ok, så hvis jeg putter den her, det er den greien, og så en litt høyre. Du er så jævla smart. Vi forbanner drone her. Denne plassen her. Come on, come on, come on. Akkurat der. Oh, litt til masse. Jeg får sidestappe den der. En der. En der, for good measure. En litt høyre. Hvorfor suger du sånn? Kan du slutte? Ja, takk for det vekt at padde fungerer for min del. Ja, I know. Hvorfor ikke den effekten av range at all? Like, at least gjør padden større. Og da bare floater han over for at fuck you. Nå skal jeg faktisk putte den. Jeg har ikke hatt noe treffe, han, like, så... Oi! Så